Den deriverte av Alan X. Setning. Den deriverte av f av x lik Alan X er derivert f av x derivert med hensyn på x er 1 over x. La oss bare bevise denne setningen her nå, for å vise hvordan en typisk bevisførsel kan være innen matematikk. Fra ligning 512, som var denne definisjonen av logaritmen med e som grunntall, så har vi at e i ln x er x. Altså, e i ln x er x. La oss derivere denne ligningen. Den deriverte av høyre sida av ligningen over er 1. Altså, den deriverte av x er 1. Og så deriverer vi venstre side, altså e i ln x. Da må vi bruke kjerneregelen med u lik ln x. Så, da har vi denne ligningen her, som stammer fra definisjonen av logaritmen med grunntall e. Altså, e i ln x er lik e. Så tar vi å derivere denne med hensyn på x på hele venstre siden. Så tar vi å derivere derivert med hensyn på x av hele høyre. Da ser vi umiddelbart at den der er 1. Ja, hvordan ser vi det? Jo, det ser vi fordi at det her er det samme som dx delt på dx, for den x-en der hører til oppe der om du vil. Og det betyr at vi får det samme oppe i telleren som vi har i nevneren, og når vi deler og ganger og deler med noe, så er det alltid 1. Eller vi kan bruke altså den deriverte og bruke hovedregelen, som er altså x i første. Og når vi deriverer da, så går den eneren ned, og vi får 1 ganger x opphøyd 1 minus 1. Og det er det samme som 1 ganger x opphøyd 0, men x opphøyd 0 er 1. Så det er 1 ganger 1, altså 1. Med andre ord, vi har to måter å vise det her på. Det er med enkel algebraisk argumentasjon, sånn som denne, som er mer som en huskeregel. Mens det her, da bruker vi hovedregelen, som der vi gjør den algebraiske detaljen rundt det. Så det betyr at den der er lik 1. Da tar vi å derivere både på venstre og høyre, og da må vi bruke kjerneregelen her nå, fordi at dette her er en sammensatt funksjon, og der dette der spiller da rollen som kjernen u. Da er den derivert av den ytre funksjonen, ifølge kjerneregelen, gange den derivert av den indre funksjonen. Og da ser vi at den her er spesielt enkel, fordi at vi skal u-derivere e ute, og eksponensialfunksjonen med Eulers tall som grunntall e, er sin egen deriverte, med andre ord. Den derivert av e ute, e ute. Så behelder vi den der sånn som det er, for det er den vi skal finne. Det er det oppgaven spørres om, å derivere ln x. Så det vi da gjør, er at vi har bare e ute her, og så tar vi og deler på e ute på venstre siden, og deler på e ute på høyre. Da stryker vi den mot den, og vi står igjen bare med denne. Altså, vi stryker e ute her, og e ute her nå, da stryker vi den mot den, og vi står igjen bare med dette. Altså, den overlever på høyre sida, men den er på venstre. Og nå setter vi inn for u, for u-en vår, den er jo lik ln x, det så vi jo her oppe, at vi definerte u-en som ln x. Det var vår kjerne. Men da setter vi det inn her, men e og ln er jo bare inverse funksjoner, så da blir dette her bare x-en som overlever ned i kjelleren. Altså, den deriverte av ln x er 1 over x. Nå har vi her gjort et matematisk bevis og vist dere et eksempel på hvordan man kan føre et matematisk bevis. Og legg merke til en ting, det er fire linjer. Og vi bruker tidligere definisjoner, vi bruker tidligere resultat som kjerneregel for å komme frem til det vi ønsker. Og det er også viktig å forstå hva er det vi skal bevise. Jo, det er denne vi skal bevise. Og det var det vi innså her, at det var dette leddet vi skulle komme frem til slutt. Så jeg innrømmer at det er litt triksete at du skal derivere både høyre og venstre side av en definisjon.
Det er jeg enig i at det er litt triksete. Og å vite sånne triks, det forventer jeg ikke. Men det er veldig bra å følge med og bli med på de tekniske stegene på beviset når vi gjør slik at dere ser et eksempel på hvordan bevis kan gjøres, og hvordan vi tenker når vi regner matematikk. Så sånn sett var det veldig sunt å gå gjennom dette her. Etter det beviset, la oss nå ta et eksempel. Gitt funksjonen f av x lik x minus ln til x i andre. Finn den deriverte av f, altså den x-deriverte av f. Løsning. Da tar vi å derivere f derivert med hensyn på x. Og det vi da gjør, da en deriverte derivert med hensyn på x, og så setter vi inn for f av x her. Altså, vi setter inn for f av x her nå. Og det var det vi hadde her nå, f av x, det var jo denne som var oppgitt i oppgaven. Og som sagt, den setter vi inn her. Og så skal den, altså funksjonen, deriveres med hensyn på x. Da må vi bruke kjerneregelen på denne delen. Altså, og kjerneregelen, den skriver vi opp her nå. Det er altså at når vi har en funksjon, og den skal deriveres, og den er sammensatt, så er den deriverte av f lik den deriverte av den ytre gange den deriverte av den indre. Og da ser vi at deriverte av denne er jo 1. Det har vi også sett tidligere hvorfor. Og så må vi se på denne funksjonen, for den er en sammensatt funksjon av u, den blå der nå, som er den indre, og den ytre funksjonen. Og da er det lik 1 minus den deriverte av den ytre, og den ytre funksjonen er ln u, og den indre funksjonen er altså den blå, som er denne funksjonen x i andre pluss 1. Så setter vi inn da for u-en som er x i andre pluss 1. Da får vi, den deriverte er altså dette her, som var bare samme ligninger som fra forrige slide. Så setter vi inn, som sagt, for u, den setter vi inn der og deriverer. Vi setter ikke inn der, for den er en funksjon av u, så det er bare i den der leddet vi skal sette inn u-en. Husk på det. For der er det funksjonen vi snakker om, her er det hvilken variabel vi skal derivere med hensyn på. Så det er bare den oppe u-en vi skal sette inn for u-en, ikke her. For her sier bare hvilken variabel vi skal derivere med hensyn på. Så for da 1 får vi da 1 minus. Denne har vi ikke gjort noe med foreløpig, men det vi har gjort nå er å bare sette inn den der. Så får vi at det her er lik. Den deriverte av ln x er jo 1 over x, det må vi da bruke oss av nå, slik at denne karen blir bare 1 over u. Altså, denne blir bare 1 over u. Så ser vi også at den deriverte av denne, da bruker vi bare hovedregelen, og går da 2'en ned, og da får vi 2x, for da blir det 2 minus 1 oppi her, som er da 2 ganger x i første, eller bare 2x om du vil. Da har vi brukt hovedregelen. Altså, vi har 1 minus 1 over u, som er denne, og 2x, som er denne. Og da til slutt så setter vi inn for u, for vår u var x i andre pluss 1, og da setter vi den for u inn der. Fordi vi skal ha til slutt en funksjon, den deriverte i dette tilfellet, som er en funksjon av variabelen x. Og da må vi substituere for u inn der. Og da får vi 1 minus 2x som går dit opp, og så u-en i kjelleren er da x i andre pluss 1. Nytt eksempel. Gitt funksjonen f av x lik x delt på ln x. Den har en definisjonsmengde for mellom 0 og 1, eller mellom 1 og uendelig. Det er åpne intervall, det betyr at 0 og 1 skal akkurat ikke være med her nå. Og det er fordi at vi har at ln til 1 er 0, og vi kan ikke dele på 0. Det er forklaringen på hvorfor vi må ekskludere argumentet x lik 1. Altså, det her begynner i at det ikke er lov å dele på 0.
Oppgave A. Regn ut den deriverte av f-derivert av x. Oppgave B. Tegn grafen f av x og marker figuren når den deriverte er positiv, når den deriverte er negativ og når den deriverte er null, via et fortegnskjema. Oppgave C. Marker på figuren ekstremalpunkter til f av x. Er det et lokalt eller et globalt ekstremalpunkt? Og til slutt oppgave D. Marker asymptoten til f av x på figuren. Vi har ikke lært om asymptoter enda, men jeg skal bare vise via en figur hva det er for noe, uten å gjøre så stort nummer ut av det. Løsning. Oppgave A. Den deriverte. Da finner vi en deriverte av f av x. Og det var f av x, var i dette tilfellet lik x delt på ln x. Da setter vi det inn og skriver den deriverte, derivert med hensyn på x, av f. Men f-en vår, det er jo denne, så da setter vi den inn der. Grunnen til at jeg har markert dette med to farger, rødt og blått, er at dette her er på en derivasjon av en brøkk. Altså, hvis vi nå setter x-en lik u, og vi setter ln x lik v, så er dette på formen u delt på v. Og vi skal altså derivere en brøkk u delt på v. Da husker vi at setninga, det er egen setning for derivasjon av en brøkk. Altså, hvis vi har en funksjon u delt på v, så er derivasjonsregelen følgende formel. Da ser vi at da bruker vi denne, og da blir den deriverte denne formelen der. Der u-en i vårt tilfelle er lik x, og v-en i vårt tilfelle er, skal ta det med blått, v-en i vårt tilfelle er ln til x. Bare en liten kommentar, av og til satt vi ln til parentes x, av og til gjør vi det ikke. Så det er litt forskjellig praksis, men det er aldri feil å ha parenteser, så du kan aldri ha for mye parenteser egentlig. Så, den deriverte. Da har vi en deriverte altså, som er lik en derivasjonsregel for en brøkk. Og da ser vi at u er lik x, og vi har v er lik ln x. Så la oss bare kladde litt på siden. Da ser vi at u derivert, det er samme som deriverer en x, det er samme som 1. Spør på Canvas om du er usikker på det. Husk også at v derivert, det er lik deriverte av ln x, ja, men det har vi jo lært om er 1 over x. Med andre ord, vi setter at den deriverte av u, altså u derivert, inn her, som er 1, vi setter inn der, og så setter vi inn for v derivert, inn her, for det er v derivert der nå. Så setter vi inn også for v der, og vi setter inn også for u der nå. Da får vi, ser vi at den x-en der og den x-en der strykes. Og vi står igjen da bare med 1 ganger ln x, som er ln x selv. Som sagt, den x-en der og den x-en der strykes, så det blir bare et ettall. Og så blir det bare ln x i navnet. Da er vi ferdige. Da ser vi her at hvorfor er vi ferdige nå? Jo, det er fordi at vi kan ikke forenkle den der noe ytterligere. Det er ingen ledd som kan strykes eller forenkles. Og det er en liten treningssak da om når vi skal stoppe. Jeg vil også nevne det at du ser at den deriverte fortsatt er en funksjon av variabelen x. Det betyr også at høyresiden også fortsatt må være en funksjon av variabelen x. Løsning B, C og D. Der skulle vi plotte, altså tegne figuren, grafen, markere fortegnene til den første deriverte, og markere lokale ekstremalpunkt. Når vi plotter, så får vi dette her. Nå skal vi bare ha en enkel oversikt over situasjonen, uten å gå i detaljene. Dette er altså den funksjonen som vi plotter, og det er den røde. Den har altså en graf der, og den har også en graf der nå. For du ser at det var plottet i definisjonsmengden, som er for alle positive tall,
bortsett fra x lik 1. Der er en ikke definert, fordi at ln til 1 er 0, og vi kan ikke dele på 0, for det blir bare tull. Så har vi også plottet den første deriverte og fortegnet under her. Dette er den første deriverte, og det er det fortegnet vi har nå drøftet i et fortegnskjema her, der vi har tatt ln x minus 1 og sett på det punktet der, og så har vi tatt ln x i andre og sett på det der nå, og produktet eller brøkken av disse her utgjør da f derivert av x. Så la oss se litt nærmere på dette her. Den grønne linja her, det er at f av x har en asymptote ved x lik 1. Det betyr at den grønne linja her, som går opp til uendelig, og den grønne linja her, som går ned til uendelig, da vil grafen, den røde, bli nærmere og nærmere enn den grønne, men aldri bli lik. Den røde grafen vil bli nærmere og nærmere enn den grønne, men aldri bli lik. Det er det vi mener, litt forenklet sagt, med en asymptote, og x lik 1, en asymptote her. Det ser vi fordi at vi kan ikke ha x lik 1 her, for ln til 1 er 0, og vi kan ikke dele på 0. Så ser vi her nå at dette punktet her, der ser vi at en derivert er lik 0, altså det er stigningstallet lik 0. Det betyr at det er flatt akkurat nede i dalen her. Så da har vi et lokalt minimum her nå. Så ser vi videre på den første deriverte at i dette området her så går den første deriverte nedover. Der ser vi at den går nedover og nedover og nedover sånn. Og det betyr at stigningen er negativ, altså at den går nedover. Så det ser vi stemme. Så ser vi på dette området. Der går den første deriverte oppover. Og det ser vi jo stemme her i dette området. Fordi at hvis vi går på figuren, så ser vi at her går figuren oppover og oppover, og hvis vi har plottet den lenger, så har den gått oppover sånn som dette. Altså, den har gått oppadgående og oppadgående. Det betyr at stigningen av den første deriverte er positiv i dette området. Altså, for x-verdier i dette området er grafen, stigningen til grafen negativ, den er på vei nedover, mens for grafen i dette området, for disse x-verdiene er altså på vei oppover. Da har vi gjort den diskusjonen vi skulle. Vi har plottet figuren, vi har markert fortegnet til f av x derivert via et fortegnskjema, og vi har markert eventuelle lokale ekstremalpunkt, et lokalt sådan her nå. Dette var et litt vanskelig oppgave, men likevel tok vi med for at det skal være, få litt innblikk i disse detaljene om fortegn, asymptotiske asymptoter og den deriverte t-funksjonen og stigningstallet til en funksjon.